Dette er en av våre nye prosjekter. Det vi ser nå er et rekkehus, tre plan. Jeg har vært på noen visninger rundt her. Jeg synes det ble litt sånn småstressende med budrunder og sånt etter hvert. Vi lurte litt på hvordan det eventuelt foregår her. Vi har ikke budrunder. Vi opererer kun med faste priser. Det vil si de prisene som står i prislisten, det er også hva du må betale for rekkehuset. Ja, det er veldig greit da. Fordelen med deg er at du vet hva du har å forholde deg til. Skal du til banken eller søke om lån, og så har du kanskje noen som skal selge fra før også. Ikke sant. Så er det greit å vite hva du må vite med. Det er en stor fordel for oss, det er at det er fast pris. Så vi slipper å tenke på hektiske budrunder og være stresset over det. Så vi foretrekker å kjøpe en ny bolig hvor vi vet hva vi må betale.